Nå, Stian, skal vi i NRK få lov til å takke deg. Kan du styre litt her? Morsomme tider, men du går din egen vei. Hvis du støter borti oss, så får vi si hei hei. Takk for å treffe deg, du var vår favoritt. Blant alle programledere er du en hit. Veldig koselig. Jeg har alltid vært veldig glad for å tegne og sånn, altså. Er det lenge til du skal på skjermen, liksom, hallo dame? Eller kanalvert, som det heter? Nei, det ikke så lenge. Jeg var 3 minutter, faktisk. Jeg har ikke så god tid, ja. 3 minutter, ja? Ja, så det må være litt rask. Da må jeg kjappe meg. Da er du ferdig.